Hva er dine tanker om spørsmål? Kulturskolen har vært veldig viktig. Det er en institusjon som må bare bli større og sterkere med årene som kommer og i neste 25 år. I dette rommet nå så sitter garantert en potensiell Pablo Picasso, potensiell Lady Gaga, potensiell Leif Ove Andsnes. Uten kulturskolen så klarer vi aldri å finne dem. Det er veldig viktig. Kulturskolen har betydd mye for meg og for alle dem jeg har spilt i land opp igjen. Målrock har aldri eksistert uten kulturskolen. Så det betyr alt for meg. Takk skal du ha. Jeg må bare si et par ord. Hans Grudal har selvfølgelig gjort det strålende som musiker og sanger. Og en av hans forkjærlighet, som han begynte tidlig i kulturskolen, det var kjærligheten til Beatles. Og vi har faktisk hatt et band i dag for noen år siden, som heter Rubber Soul. Og vi tenkte at på en sånn her konsert så må vi ha en Beatles-låt. Vi bruker aldri å ha en kulturskolekonsert uten et innslag av Beatles. Og da tenkte vi, hvorfor ikke gjøre den mest kjente Beatles-låten av dem alle? Nemlig... Scrambled Eggs! Nei, den heter selvfølgelig Yesterday. Vær så god, Stig Runar og Øystein. Du er nervøs. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday. Was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Tusen takk, Stig Runar, både for varme tanker og ord, og sang og spill. Vi skal avslutte denne konserten med framtidens musikanter, som Stig Runar var innom. Kanskje noen her som kan ta musikkutdanning, eller hva vet vi. I hvert fall så har de musikk med seg som en gave.